Socorro! Dar um tudo pro Júlio, meu amor!
blir Sarva Peter Stilland och Björn Så här är det Daniel Vincia, Martin Jager.
broderen følger hakket her, ser vi. Han er helt egen på Diagen her nå. Så er det Diagen sliter med sammen her. Vi så at de veldig skått for Markus i junior også. Så er det noen som har sett med Kirka som er med. Så er det Diagen! Rulling på Martin Diagen. Fighting!
sett noen bil til Torbjørn, for det går veldig smått for henne nå. Ja, det ser ikke. Dette blir ikke lett for Torbjørn. Hva er Jan Børgen som velger seg inn her? Så er det ikke Lille oss nå på en tredjeplass.
Vi ser her bakom Dario Bosveits med Jørn Rinna. Han ligger tett bak, så det er fortsatt muligheter. Ja, det er ingenting som er lov til nå.